For ca. 700 år siden da, så var det begynt å bli fullt i Geiranger, og så begynte det å florere med sykdom da. Og da hadde de to valg, enten så kunne de flytte lengre inn i landet, og da hadde de mistet muligheten til å drive fiske, som var kjempeviktig da. Ellers kunne de flytte helt ut på kysten, men da hadde de mistet muligheten til å jakte rein og hjort og rype. Om de kanskje ikke hadde mistet det helt da, så hadde det blitt meget redusert. Så det her var på en måte en sånn mellomting da, der de fikk høste av begge godene. Så alle de gårdene her da, som vi kommer til å se på nå, de ble sett på som rike gårder da, før i tiden. Som sa det at det indiske hav, det var akkurat like djupt som, som Sognefjorden. Så jeg bare, ja, kult, det her det kan jeg bruke. Så jeg har gått rundt i tre veker nå og sagt at det indiske hav og Sognefjorden er akkurat like djup. Da har jeg fant ut her for et par dager siden at jeg kanskje skal sjekke hva jeg egentlig driver og sier. Det stemmer jo ikke i hele tatt. Det indiske hav er 7000 meter djupt. Så jeg har jo bommet litt der da. Så nå er det over kanskje 300-400 stykker i Norge da, som går rundt og tror det at det indiske hav og Sognefjorden er like djup. Sånn kan det gå.